Nå er jeg på vei for å snakke med han som er sjefen for aksjehandelen til oljefondet. Og ja, han er faktisk utdannet matematiker fra UiO. Jeg lurer på hva slags folk han egentlig trenger. For hva har det her med det her å gjøre? UiO har et studieprogram som heter matematikk, finans, forsikring og økonomi. Her så lærer du hvordan man investerer i aksjemarkeder, og hva forsikringer burde koste, renter, inflasjon, vær, strømpriser og så videre og så videre. Hvis du tenker over det, alle disse tingene tenker folk mye på hver dag. Og det her, det er Norges Bank. Hei. Hei. Side, Emil, hyggelig. Takk for at du kunne komme. Bare, hva skal jeg si da? Nå kommer vi til å gå inn i handlerommet. Her sitter vi da og utfører alle handlene på vegne av Norges Fond. Der har vi da tilganger til alle børsene rundt omkring i verden. Og da sitter vi med algoritmer som gjør ganske mye. Så hvert år så utfører vi rundt 45 millioner transaksjoner. Overrasket? Ja, mye mer enn jeg trodde det skulle være. Hvor mange av de som sitter her kaller seg matematikere? 1, 2, 3, i hvert fall 4 som sitter her av de 12. Så vi er veldig godt representert i dette rommet. Hvordan vil du si at en student med matematikkbakgrunn stiller opp mot en som kun har økonomi? Altså det å studere økonomi er utrolig viktig. Men det jeg ofte ser er at de som har kun studert økonomi, de skjønner ofte ikke helt hva som ligger bak for tallene. Så typisk når jeg finner en matematikkstudent, da, så kan jo de i stedet for å kunne sitere en Black & Scholes-modell, så kan de faktisk utlede en sånn type modell. Da. Og det finner vi stort verdi i da, når vi på en måte prøver å gjøre nye ting. Ikke en offisiell holdning, men... Men Emil, hvordan endte du opp her egentlig? For rundt 17 år siden så trengte fondet noen til å optimalisere noen prosesser, jobbe med automatisering. Da trengte de matematiker, og sånn ble jeg ansatt. Som matematiker, hvilke roller kan man jobbe med her i oljefondet da? Det er ganske mange. Altså, naturlig sted er å starte som analytiker. Altså, vi har kvantitative analytikere, vi har investeringsanalytikere, vi har transaksjonsanalytikere, selskapsanalytikere, traderstilling, ulike investeringsforvalterroller, IT-sikkerhet, optimalisering av systemene våre. Så jeg vil jo si at det er ganske mange. Så en ting jeg vet er at vi trenger folk med matematikkbakgrunn i fondet.